I dag pakker britene seg ut av EU og Brussel. Nigel Farage har allerede tatt avsked med EU-parlamentet. No more European Court of Justice. No more common fisheries policy. No more being talked down to. No more being bullied. I know you're going to miss us. I know you want to ban our national flags, but we're going to wave you goodbye. En jubeldag for folkestyret, mener Senterpartiet her hjemme. Norske bedrifter er ikke forberedt, advarer NHO. Det er vel muligheter for at folk og lyttere der ute er lei av brexit nå. Det har virket faktisk som om britenes statsminister har vært lei lenge. Let's get it done har vært mantraet hans det siste halvåret. Og i dag skjer det altså. Britene skal ut av EU. Om en time går brexit-partiet i Brussel i tog ned til stasjonen, hvor de skal starte hjemreisen til London. Dette er en jubeldag for folkestyret, sier du, Trygve Slagsvold Vedum, senterpartileder. På hvilken måte? Fordi det var over 17 millioner britter som stemte liv for 3,5 år siden. Og så har det vært uro da, i 3,5 år om den skulle følge opp det eller ikke. Og når et flertall i et folk som brittene da, sier at nå ønsker man ikke å være medlem av EU lenger, man ønsker å ta tilbake nasjonal selvråderett og ha mulighet til å bestemme lover for sitt eget land i sitt eget parlament, så er det jo veldig viktig at det blir gjennomført. Og det er det som skjer i dag, at folkeviljen blir gjennomført, og i et demokrati og et folkestyre så skal vi ha folkesuverenitet, og det er jo noe folkesuvereniteten som fungerer. Men nesten like mange britter, nesten 17 millioner, de sa jo faktisk at det er Storbritannia burde bli værende i EU. Mens de som du da er på lag med, Nigel Farage i Brexit-partiet og statsminister Boris Johnson, beskyldes for en splittende retorikk. Hva tenker du om det? Det har vært alt for mye splittende retorikk i diskusjonen rundt brexit. For eksempel så sa jo Donald Tusk at det finnes en egen plass i helvete, altså en av sjefen i EU. Det finnes en egen plass i helvete for de som er brexit-tilhengere. Så det har vært veldig mye ukloke ord. Og det er jo det som er litt sånn sørgelig i den runden der, når du ser både fra EU sin side og enkelte britiske talerør, har vært alt for sterke. For alle har jo alt å tjene på at vi har respekt for hverandres beslutninger. Når Storbritannia nå velger å gå ut, så må også EU respektere det, og så må finne gode avtaler og finne felles vei fremover. Men så er det jo det men som var viktig. Du sa til meg i går at du reagerer på hvordan norske medier, norske offentlighet behandler Boris Johnson. Hva tenker du på det? Han tror jeg klarer seg veldig bra da. Jeg tror at de som har følt norsk media og også følt britisk media har sett at dekningen har vært så skjev, for han har fått inntrykk av egentlig nesten fra dag 1 at det britiske folk har angret seg på at de stemte liv. Og det var jo ikke riktig. Oppslutningen om livet har vært stor hele veien. Og det som har vært den største gruppa er at 2/3 av de som defineres som arbeiderklassen i Storbritannia, de stemte jo liv. Og grunnen for at de gjorde det var at mange av de hadde opplevd at systemet gjorde hverdagen deres dårligere og dårligere og dårligere. Og vi som er politikere, vi har jo en hovedjobb, det er å prøve å gjøre hverdagen til folk bedre. Og når jeg har snakket med folk i Labour, andre folk som er på den såkalte venstresiden av også britisk politikk, som er på livssiden, så er det nettopp at det var et ønske om endring, et håp at noen kan få mer kontroll og løfte også de brede lag. Og Boris Johnson og jeg er jo politisk ulike retninger for all del, men han har liksom blitt nesten litt sånn, det jeg vil kalle dumlurt i norsk media, at han er liksom klovn, har litt rar hårsveis, alle de negative historiene kommer fram, men han er jo også en meget dyktig politiker og har også noen planer som jeg mener at gir noen muligheter for Norge, for eksempel en enorm satsing på fornybar energi, som gjør at vår industri, vår offshore-industri, sammen med Storbritannia, kan utvikle mange nye arbeidsplasser. Ok, Ine Eriksen Søreide, du er utenriksminister for Norge. Har du også inntrykk av at Boris Johnson er undervurdert i den norske offentligheten? Jeg samarbeidet veldig godt med Boris da han var utenriksminister, og jeg var utenriksminister. Og jeg er nok mer opptatt av hvordan vi sammen med Storbritannia kan ivareta norske interesser i den forhandlingsrunden vi nå skal inn i. For mesteparten av forholdet vårt til Storbritannia har jo vært styrt gjennom EØS-avtalen. Og vi er del av et felles indre marked. Det skal nå Storbritannia ut av når året er omme. Og det betyr at for 2020 så kommer forholdet til å bli som i dag. Handelen går som normalt, borgernes rettigheter, alle disse tingene som jeg undertegnet en avtale om i London på tirsdag.
Men samtidig så må vi jo være forberedt på at det blir endringer, fordi Storbritannia ønsker en annen tilknytning til EU og til Europa enn det de har hatt i de siste 47 årene. Og for å ta tilbake det jeg startet sendingen med, nemlig at folk begynner å bli lei av brexit, så må de bare holde seg godt fast et år til, fordi at det meste er egentlig ikke avklart. Det neste året skal du inn og forhandle med Storbritannia om hvordan Norge og Storbritannia skal forholde seg til hverandre. Er vi godt nok forberedt? Ja, vi er veldig godt forberedt. Vi har forberedt oss nå helt siden brexit-avstemningen i 2016. Vi var klare med avtaler i tilfelle det ble en no deal allerede i mars, fordi brexit skulle jo skjedd 29. mars, egentlig. Og vi har undertegnet alle de avtalene vi kan, og er forberedt så godt som vi kan på det som skjer i dag ved midnatt. Samtidig så skal nå vi og alle andre begynne forhandlingene med Storbritannia. De har jo ikke lov til å begynne å forhandle før de formelt er ute, og det skjer ved midnatt. Og vi har forberedt oss veldig godt mellom departementene og sammen med næringslivet. Og vi har en forhandlingsdelegasjon som Utenriksdepartementet leder, og vi har jobbet godt med å være så godt forberedt som mulig, og vi har ikke minst holdt veldig nær kontakt med Storbritannia og med EU, sånn at vi er klare til å begynne så fort Storbritannia er klare. I NHO så har man vært litt bekymret for at Norge blir gående for langt bak i køen blant alle de landene som nå skal forhandle med Storbritannia. Med oss fra Brussel har vi deg, Ingebjørg Harto, du er direktør for NHO i Brussel. Føler du at norske bedrifter og norske myndigheter er klare for det som nå kommer? La meg peke på to omstendigheter som norske bedrifter er veldig bekymret for, og som ikke knytter seg nødvendigvis til norske myndigheters forberedelser, men som knytter seg til effektene av brexit på den økonomiske situasjonen i Europa. Europa er jo Norges viktigste og største og nærmeste eksportmarked. Vi eksporterer mellom 75 og 80% av alt vi eksporterer til dette markedet. Og det sier seg jo selv da at en økonomisk negativ påvirkning av både markedet i Europa og markedet i Storbritannia vil ha negativ effekt for ordrebøkene hos jobbskapende bedrifter, enten de eksporterer bildeler fra Raufoss til europeiske bilprodusenter, eller eksporterer fisk fra Stokmarknes til britiske fish and chips-markedet. Så det er en bekymring. Den andre bekymringen vi jo har, det knytter seg til at det vil bli endringer, ikke nå, som også utenriksministeren sier, men 31. januar 2020, altså inngangen til 2021. Og det vil bli nye regler, det vil bli en annen type markedsadgang enn man har hatt tidligere, og det blir ikke like gode handelsvilkår som EØS-avtalen har. Hvordan kan du vite det da, før man har startet med de forhandlingene? Nei, men EØS-avtalen er jo helt unik. Den gir jo en omfattende tilgang til et indre marked med like regler, med forutsigbarhet, med et overvåkningsmekanisme som er like for alle. Og ingen frihandelsavtaler som vi har sett så langt inneholder den type markedsadgang. Så at det blir endringer, og det må bedriftene forberede seg på. Er de forberedt da? Har de gjort det de kan? Ja og nei. Ja og nei, kan man vel si til det. Selvsagt har, og særlig de store bedriftene kanskje, forberedt seg i den grad de kan forberede seg. Men er jo veldig stor grad av usikkerhet hva de skal forberede seg på. Altså, hva blir den nye avtalen? Blir det en no deal? Får man til en avtale på den korte tiden som er tilgjengelig? Eventuelt, hva blir den avtalen som EU får til, som jo vil være viktig for Norge, for Norges forhold til EFSA-avtalen vil jo fortsatt være en del av dette, og hvilken avtale Norge får til med EU. Så ja, man har forberedt seg, men det er veldig vanskelig å forberede seg, og særlig mindre bedrifter har jo ikke hatt kapasitet til dette. Og der vil jeg si at, sånn som jeg ser det her fra Brussel, der er det ikke noe spesielt for Norge. Det gjelder alle europeiske land, at mindre bedrifter har nå problemer med å forholde seg til det som kommer, og vil måtte hjelpes både av myndigheter og av type organisasjoner som oss for å kunne forberede seg godt. Vedum, når du kaller dette en jubeldag, så har du kanskje ikke tenkt så veldig mye på disse bedriftene som er bekymret? Så selvfølgelig er jeg
Storbritannia er jo vår største enkeltland, så det er jo vårt største handelspartner, det er Storbritannia. Så det er jo kjempeviktig, men vi har jo nasjonal handelfrihet til det. Og det er den der skremmingen som har vært, det har også vært veldig mye skremming i britiske medier på hvor gært det kommer til å gå i britisk økonomi, også i forbindelse med brexit-avstemningen sist, for 3,5 år siden, at bare med selve avstemningen så ville tilliten til britisk økonomi falle. Det er jo ikke riktig. Forrige uke så kom IMF med en rapport på hvilket land i Europa er det som kommer til å ha best vekst i 2020, og av de G7-landene så var det Storbritannia de mente skulle ha best vekst. Så det har vært veldig mye skremming rundt denne brexit-prosessen som nå pågår. Og jeg har sett alt for lite på mulighetene. Norge har enorme muligheter. Vi har handlefrihet. Altså, vi kan inngå våre egne avtaler, vi med Storbritannia. Vi er ikke avhengig av hva som skjer i Brussel, takket være at det norske folk sa nei i 1994. Men altså, nå må jeg bare si at Politisk kvarter har faktisk vært på studietur til Brussel denne uka, og møtte blant annet sjefsforhandleren fra EU, som sier at det er ikke snakk om å plukke ut deler av EUs indre marked. Enten så kjøper man det hele, eller så får man ikke de dealene. Så hva bygger du det på da, når du sier at man kan få en bedre avtale enn man har i dag? Norge, vi har jo handelfrihet, for vi er ikke medlem, så vi kan jo forhandle våre egne avtaler med Storbritannia, og heldigvis for det, for vi har mange felles interesser mellom Norge og Storbritannia. Sånn er det takket være at norske folk sa nei til EU i 94, og Høyre ikke fikk flertall for sitt syn. Og så sa jo også Erna Solberg når det var brexit-avstemningen at det britiske folk ville hate brexit-avstemningen hvis de sa ja til brexit. De gjenvalgte Boris Johnson med enorm margin før jul. Så det britiske folk har ikke den frykten som en del norske kommentatorer har, for de har troen nettopp på at det britiske folk kan klare å styre seg selv på en bedre måte. Og så er det som er viktig å huske på. La meg bare få høre litt med Ingebjørg Hatto først. Det var vel litt sånn at man har snakket om i næringslivet, og da snakker man kanskje også om det britiske næringslivet, at nå sto man ved kanten av stupet. Man gjør jo ikke, man snakker ikke om det lenger nå, Hatto. Nå skal man huske på at brexit har ikke skjedd enda. Det man har sett er at usikkerheten knyttet til brexit har jo bremset opp kraftig investeringene i britisk økonomi. Men det man jo sier i britisk næringsliv er at man snakker ikke om noe cliff edge eller stupe, men man snakker mer om at effektene av brexit vil jo vise seg sakte, men sikkert. Så man snakker nå heller om at man beveger seg inn i en myr, og man sakte men sikkert da blir trukket ned. Så får vi jo alle håpe at det ikke skjer. Men det er det man da på en måte frykter i næringslivet der, og for så vidt i Norge, og jeg også hører her i Brussel, i de fleste andre land i Europa. Hatto har jo rett i det. Det har ikke skjedd noe, og folk blir egentlig bare litt sånn slitne før de vet hva som skjer ved dem. Det er jo en trist bilde at Storbritannia skal synke ned i byen og bli borte. Det er den type dommedagsprofetier som jeg tror var noe grunn for at det også ble liv, for det ble så alt for mye sånn skremming. Og så må vi huske på at det her er jo skjer for at det er sosial uro i veldig mange land. Og så tar Frankrike for eksempel med de gule vestene. Det er store befolkningsgrupper i Europa som opplever at sin hverdag blir dårligere, og at EU-systemet ikke klarer å løse deres problem. Og alle politiske systemer er ikke til for seg selv, den er til for folk å gjøre ting bedre. Og det er der jeg synes det er så trist å se på en del av EU-lederen nå, at de kritiserer mer folket som har vært imot dem, enn å se på hva har feilet i EU sitt eget system. Og det blir spennende å se hva EU nå gjør, om de lærer litt av det, blir mindre føderalt. La oss høre med den ansvarlige politikeren vi har i studio, Eine Eriksen Søreide. Føler du deg truffet den kritikken, at dere driver oss med et skremmebilde, blant annet fra statsministerens side? Nei, absolutt ikke, men vi har jo en forpliktelse til å informere folk om hva de mulige konsekvensene av en brexit er for norske interesser og for norsk næringsliv, norske innbyggere som bor i Storbritannia, som jobber, studerer, og alle som har tenkt å investere i eller på en eller annen måte ha handel med Storbritannia. Og da lurer jo jeg på, nå er det altså under et år du har til å forhandle, og vi lurer på, vil norsk fisk kunne eksportere til Storbritannia? Vil norske studenter kunne reise til Storbritannia? Hvordan er det med tollbarrierer? Det er uendelig mange spørsmål. Hvordan ser du på muligheten til å få på plass alt dette her i løpet av så kort tid, og i den store konkurransen med de andre landene? Det er helt åpenbart at både vi og andre land har det travelt, nettopp fordi britene jo ikke kan begynne å forhandle formelt før ved midnatt i dag. Derfor så har vi hatt kontakten med britene og med EU lenge, fordi selv om brexit skjer, så endrer jo ikke det forholdet vårt til EU, og vi kommer jo fortsatt å være i EØS og i det indre marked, og den viktigheten som Hatto også peker på at det har for norsk næringsliv er helt, det kan ikke overvurderes. Samtidig så må vi jo da være forberedt på at det blir endringer i 2021, for i den perioden vi nå går inn i dette året her,
så blir det ingen endringer hverken i handel eller studenter eller borgernes rettigheter. Det har vi sørget for. Men samtidig så er vi i en situasjon hvor vi ønsker å ha et nært og godt forhold til Storbritannia fremover. Det gjør britene til oss også. De er vår største handelspartner, og vi er deres største leverandør av gass, samtidig som vi også samarbeider på en lang rekke andre områder. Men det blir travelt både for Norge og for alle andre land, og jeg er nok så sikker på at vi kommer til å oppleve at vi i det året og den fasen vi nå går inn i, kommer til å håndtere de viktigste og største sakene først, de som betyr mest for våre gjensidige interesser, og det kommer også de andre landene til å måtte gjøre med Storbritannia. Ok, men for å følge med et år til, så har vi kanskje svaret på om det var skremmetrusler og skremmebilder, eller om det var helt riktig å advare. Takk til Trygve Slagsvold Vedum, Ine Reksen Søreide, mitt navn Lilla Sølhusvik.